Side 298, første tilnærming. Hva er det vi ønsker? Jo, vi ønsker å estimere den sanne P-en. Den sanne P-en er en P-en uten hatt. Hatt er en estimator. Så det vi sier da, at estimatoren som vi har da, P-hatt, det er altså estimatoren, det kan da for eksempel være relativ frekvens. La oss forklare hva vi mener med det. Jo, det er antall gunstige, for vi antar jo at alle pasientene er uavhengige. Og vi vet jo at vi har bare enere og nullere. Altså frisk eller ikke frisk, to mulige utfall. Så det var, jeg tror det var 88 antall gunstige og antall mulige. For det her kan jo beskrives da med en urnemodell. Og da ser vi at det her er antall gunstige på antall mulige. Det var 88 som ble frisk av 100. Så det er 0,88. Det er i hvert fall ett estimat, første tilnærming. Så har vi der. Jeg skriver ikke to strek, for dette her er ikke svaret. Dette er estimat. Så den hatten der, den indikerer at vi estimerer, for vi vet ikke hva den sanne P-en er, for den sanne P-en er uten hatt. Og den vet vi ikke, den er ukjent. Spørsmål. Hva er den FR? Ja, FR er det vi kaller relativ frekvens. FR er like relativ frekvens. Så det ser vi her, at det er første tilnærming her, er altså relativ frekvensen. Og jeg tror vi også gjorde litt av det her på i øvingen vår, var det ikke det? At vi skulle gjøre det her i relativ frekvensen, var det ikke det? Vi skulle plotte her nå, når vi skulle gjøre den oppgaven her nå, oppgaven C, lage stolpediagram. For X-en som er tida mellom to kunder, og Y-en som er bearbeidingstida, så skulle vi splitte X-en opp i et sånt intervall, og Y-en opp i et sånt intervall, breng relativ frekvens. Og det vi får da etter hvert, det er altså noe sånt som dette her. Da får vi noe sånt, i hvert fall så fikk vi det. For x-en så fikk vi det her, og y-en for noe sånt. Og da er det relativ frekvens. Så det vi gjør her er jo da, vi beregner relativ frekvens for p-en, og sier at det har sannsynligheten for å få suksess. Jo, da tar vi bare en telling da, og bruker relativ frekvens som første tilnærming. 88 ble frisk av 100. Altså 88%. Det var første tilnærmelse. La oss ta en tilnærmelse nummer to. Altså basert på p-hatt, så kan vi nå inferere, altså konkludere, om at suksesssannsynligheten er 0,88. Ikke bare for de 100. Men vi er også, basert på denne her, da, første tilnærmingen, så kan vi konkludere med at det er også 88% sannsynlighet for de 15.000. Det betyr at hvis de trekker en tilfeldig valgt person av de 15.000, så er sannsynligheten for at den personen blir frisk 88, dersom hun får den medisinen hun skal. Det var første tilnærmelse. Men da er spørsmålet, er den korrekt? Det er jammen ikke sikkert at dette er rett svar, for denne er jo ukjent. Og det er ikke sikkert at det svaret er 88. Man vet at hatten er 88. Med andre ord, estimatet er 88. Men hva den sanne verdien er, det vet vi ikke. Så frågan er P-en en god estimator? Eller korrekt? Er den en god estimator? Og så sier vi at, ok, hvis vi skal prøve å få et intervall da, la oss si at det er 95% sannsynlighet, for eksempel, at det ligger mellom 0,80 og 0,90, eller finne et intervall. Så vi ønsker å finne et sånt intervall, der vi er ganske sikre på at det ligger mellom her, et eller annet sted. Og det er tre spørsmål vi nå skal svare på. Altså punkt 1, er en korrekt i en viss forstand, såkalt forventningskorrekt, forventningsrett, det skal vi snart komme tilbake til. Er det en god estimator? Og da kan vi si, ok, hvis vi vil ha et intervall da, for eksempel at det ligger mellom 0,83 og 0,92, da er det 95% sannsynlighet for at vi er innenfor. Og det er spørsmålet vi nå skal svare på. Og da har vi en annen tilnærming, tilnærming nummer to. Stokastisk variabel.
Men da mener vi, da ser vi at den estimatoren her ikke noe bare et tall i form av en relativ frekvens. Vi antar at den her faktisk en stokastisk variabel, og at den der hatten vår en funksjon av den stokastiske variabelen store x1, store x2, prikk, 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 og helt opp til store xn da. Og så ser vi at ja, et forslag til det her da, med x-ene som var enere eller nullere, det kan da være den stokastiske variabelen definert av gjennomsnittet, fra i fra 1 til 100, da, eller n generelt, av xi, men da det store x-et her. Så det betyr at det her, vi ser på x-en som en stokastisk variabel. Skriv gjerne det her hvis dere vil. Ja, det, nå står det her da, faktisk. Siden disse her er store x, store xi, så betyr det at p hat også er en stokastisk variabel. Her er p-en bare et tall. Det er noe helt annet. 88 er bare et tall. Så her sier vi at x-en her, p-hatten er bare et tall, i dette tilfellet 88. Det er bare et tall. Det er første tilnærmelse. Men nå gjør det mer komplisert å ta en tilnærmelse nummer to. Når vi prøver å, for det vi ønsker er å finne en sanne p-en. Og for å finne en sanne p-en så har vi en estimator, og den estimatoren kaller vi hatt. Og da ser vi at den hatten er noe litt mer komplisert størrelse, for nå er en stokastisk variabel, og funksjonen av alle de store x-ene, der store x-ene er variabel, stokastiske. Men vi da har en realisering av realisering. Og det er tall. Og da kan vi si at realiseringen av den her, p-hatt av da blir lille x1, lille x2, lille x100 blir det her nå. Det skal være små x'er her, mens her skal det være store x'er. Da er det her nå, samme som 1 over n, summe fra i lik 1 til n, av xi, her er liten x. Og det er lik de tallene, 88 delt på 100. Fordi at vi har summeret alle x'ene som er enere, og det var 88 enere, så det blir sånn som dette her. Det blir 100, da. Og så blir det 1 pluss 1 pluss 1, og pluss 0 pluss 0 pluss 0. Og det var 88 enere, så det blir 0,88. Vi satt ikke to strek under svaret nå, vi satt bare en strek som mellomregning, for dette er ikke fasiten. Vi vet ikke. Men hovedpoenget er, tilnærmelse nummer to er å se at hatten vår, estimatoren, er en stokastisk variabel. Et forslag til en stokastisk variabel i den sammenheng er da bare gjennomsnittet. Det er et greit forslag, så får vi se om den er et godt forslag eller ikke, det skal vi sjekke etterpå. Men her er det variabler. Det vi kaller realiseringen er at da putter vi inn de faktiske tallene fra eksperimentet inn her nå. Og da blir da, når vi snakker om små x-er, da snakker vi om tall. Så store x-er, variabler. Små x-er, tall. Og da ser vi at dette kalles realiseringen av den stokastiske variabelen her. Så hvis vi går derfra til dit. Realisering. Altså tall. Og da setter vi inn små x-er her. For små x'er er tall, og så er det 1 pluss 1 pluss 1, vi hadde 88 enere og 12 nullere, 12 som ikke ble frisk. Og da blir det 88 delt på 100, som blir det samme som før. Samme som før, men den her er mer robust tilnærmelse. Den her kan skrive mer robust tilnærmelse. Kan jeg alle skrive det her nå?
at hvis vi gjør det her, sånn som dette, kan alle skrive det direkte inn i kompendiet, at det her en mer robust tilnærmelse. Enn den første. Ja, den här då blir det. Ja. Ja, det är bara genomsnittet då. Det är bara x bar. Och spör om den är x bar, det är för att det är det vi kallar genomsnitt. Det är en kort version av det och bara x bar över det genomsnittet. För vi ser att detta är genomsnittet och så brukar vi bara sätta en kort version av att den där det är bara genomsnittet x bar. Okej. Legg merke ting, at x'en her er altså et tall mellom 0 og 1, og store x-variabelen, mens x-siden faktisk observasjonene som er tall. Hør her, folkens, det er så mye notasjoner her at det er veldig vanskelig. Vi har store og små x, store x-variabler, liten x er tall. Vi har p'a med og uten hatt. Uten hatt er den sanne, som vi kanskje aldri greier å finne, p'en, mens hatten er et estimat for den sanne. Det er det ene. Annen notasjon. Xi er lik et eller annet, og x uten. Hva har vi kalt den variabelen der? Xi med indeks i. Hva har vi kalt den variabelen? Faktiske tallet? Nei. Nei, for det er store x'a. Det skal være store x'a her, begge to. Store xi. Står det store x'a, så må det være en variabel. Kan vi kalle en stor x i her nå? Pam, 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 variabel. Og det her også stor, pam, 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 variabel. Hva er pam, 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 pam? Ja? Yes, forsøk. Fordi at det her tilsvarer alle de 100 forsøkene vi har. Og den der da? Populasjonsvariabel. Populasjonsvariabel, for da snakker vi om alle 15.000, altså alle som har diagnosen, hele rubbel og bit i Norge. Det er altså så mye notasjon her, men la meg gjenta alt sammen en gang til. En p-sannsynlighet uten noe som helst på en naken p er den sanne. En p med en hatt over er estimatet, så vi estimerer den sanne p. Og prøve å komme så nærme som mulig. Vi treffer helt sikkert ikke, men vi kan komme forhåpentligvis ganske nærme. Store x er variabel. Det er ikke tall. Det er variabler. Små x er tall. Store x med en indeks i. De er forsøksvariabler av de i som er indeksen som løper fra 1 til 100. Utvalgs, om du vil, variabel eller forsøksvariabel. Store x uten indeks, det er en populasjonsvariabel som er altså sannsynlighet om en tilfeldig valgt person blant de 15.000 blir frisk eller ikke. Altså en av de 15. Så hvis vi trekker blant de 15.000, så er sannsynligheten for at han blir frisk det samme som sannsynligheten for om vi trekker en blant de 100. Altså det er ett fett om vi trekker blant de 100 eller de 15.000, får vi si det at de 100 som vi har representerer hele populasjonen. Detta är ny notation, men jag hoppas vi husker de tingen. Då är vi på sida 300 blank. Spørsmålet är: är p-hatt estimatet en korrekt estimator för den sanne? Låt oss se på det. Och ta oss en mini pause från nu.